det var første gang. Jeg tør ikke. Ja, men jeg føler meg så presset når du begynner å filme. Ok, hvis jeg dør i dag, så skal dere med krava min, skal dere si at hva jeg døde av. Jeg synes det var så deprimerende. Ok! Jeg bare håper. Jeg er ikke klar det der. Men det går bra. Det blir Ja, det er bare bra. jeg blir død. Ja, ja. Ja. Takk skal du ha. Kom igjen, Helena.